Jesper, gratulerer med ny kontrakt. Tusen takk. Hvordan er det? Skriv ny kontrakt med Rosenborg. Du er nå offisielt en del av avstanden til Rosenborg. Mm. Jo, jeg synes det er veldig stort. Det er jo klubben jeg brenner for, og det, jeg bor jo like oppe i gata her. Så det er jo... Ja, jeg har familie som er veldig nær klubben også, så det er veldig stort for alle oss, egentlig. Ja, du viderefører arven fra bestefar. Mm. Hva sier han? Jo, han kjørte meg jo ned hit da. Han virket jo stolt selvfølgelig, så ja, satt veldig pris på han da, og hjulpet meg mye på veien. Hvordan har oppkjøringen vært? For du har jo fått, du har trent med laget hele veien, men du har også fått spilt veldig mye kamper. Hvordan har det vært? Jo, det har vært overraskende bra. Jeg er veldig fornøyd med den tilliten jeg har fått, og ja, selvfølgelig har det vært litt skadet her og der, men jeg føler jeg tar muligheten når jeg får den, og ja, setter stor pris på det. Hva tenker du om året som kommer nå? Sesongen starter på mandag. Mm. Hva tror du for din egen del og laget? Jo, jeg synes nå vi er på vei til å gjøre noe bra, og jeg synes det ser lyst ut, og jeg håper jo bare at utviklingen vår fortsetter. Og ja, jeg har egentlig ikke så veldig mye forventninger annet enn at vi skal gjøre det vi kan og gjøre det beste for laget, og så skal jeg så jeg er veldig takknemlig for at jeg får bidra og være med på den veien. Nå står vi ut på Lerkendal her på mandag, så er seriestart, og det kan jo være at du får sprenge ut på og spille noen minutter. Hvordan blir det, tror du? Jo, jeg lover å håpe da. Det har vært veldig kult det, absolutt. Jeg har ikke tatt debuten enda, så... Det har vært veldig kult.